Ja, her jeg inne I Roblox, og det jeg skal prøve nå å lage et terreng. Et landskap. For man må jo ha et landskap hvis man skal lage seg en bilbane. Så hvis du ikke har denne landskaps- eller terrain-editoren oppe, så kan du søke litt her oppe I denne greia på View. Nei, ikke på Home, det på View. Og da finner du en som ser ut som et fjell nede her, og det terrengeditoren. Og den har du der oppe. Men hvis du skal kunne jobbe ordentlig med den, så må du lukke den her. Hvis du nå går på Generate der, altså lag, så kan den automatisk lage terreng. Og da vil du se at det dukker opp en boks her, som bestemmer størrelsen på det området du skal forme terrenget I. Så jeg lar den bare stå sånn. Dette bare for å vise. Så jeg har satt biom-sizen til 800 der. Og så det canyons, mountains, hills og plains. Hvis jeg nå trykker generate, så lager den et landskap borti her. Og det jo relativt flott. Du kan eksperimentere med de her og finne ut av det. Men sant, hvis du skal en bilbane, så vil du kanskje ikke helt ha så mye vann og sånt liggende I terrenget. Hvis du vil fjerne alt du har her, så kan du trykke på Clear og Clear All Terrain. Og da forsvinner alt inkludert denne boksen som var der til å begynne med. Hvis du går på Generate igjen, så har den fortsatt samme innstillingene. Og siden det samme random-siden her nede, så vil du faktisk få samme landskapet på nytt igjen. Det veldig liten variasjon fra det vi hadde I sted. Du ser at det blir. Så sånn kan du veldig enkelt lage terreng. Det også en sak for å editere eller endre terrenget. Du kan fortsette å tegne oppå terrenget her. Og hvis man skal gjøre det, sant, så må man jo velge hva man skal gjøre. Det vanligste vel å tegne først. Jeg skal ikke holde på så mye med det her. Som bør vise at man kan gjøre det. Så standard her, så står det her på 6, sant? Så du har da, da har du en kula eller en terning som du tegner med, som 6 sånne greier. Og det ganske stort da, I forhold til det jeg har der. Og der ser du sånn lavalandskap, og det, hvis du trykker inn I der, så kan du rulle ned. Correct law. Som vanlig kontrollsett så angrer du det bort. Hvis du vil tegne med murstein I stedet, det ble jo ikke så fint. Eller, hva det her? Is. Og størrelsen på... Det litt sånn. Du må klikke inn I det området her nede for å kunne rulle opp og ned her. Så, nå har vi øvig på add. Hvis vi tar på subtract der, så visker den vekk isen, og den visker jo vekk landskapet også, sant? Så hvis du vil, så kan du jo sitte og forme det her, men siden det vi skal lage et bilspill, så kan vi jo egentlig bare gå tilbake til Create der, og ta Clear, Clear All Terrain, og lage terrenget som vi hadde til å begynne med. Sånn. Det var litt om denne terrengeditoren. Ikke veldig mye. Fordi vi skal jo ha et flott landskap, vi skal lage en liten bilbane her.